Den sier de er topp nå. Ja, takk. Greit. På vegne av Civita, WWF, Sparebanken Vest og Norsk Klimastiftelse så er det en glede å få ønske velkommen til et oppmøte her fra Bergen. Mitt navn er Kirsten Øystese og er prosjektleder i Norsk Klimastiftelse. Jeg har bare lyst til å starte med en foil, for i dag så kom IEA med sin World Energy Outlook. Og dette er på en måte det nærmeste vi kommer en energibibel, som brukes i alle referanser om å si noe om retningen for energibruken i verden. Og hovedpunktene skal jeg bare ta fra denne rapporten som kom i dag. Og det er, den sier at oljeetterspørselen den kommer til å flate ut på 20-tallet, i dette som de kaller hovedscenariet. Men det trengs mer klimapolitikk for at etterspørselen skal falle markant. Den sier også at verdiene av fremtidige olje- og gassproduksjon mot 2040, den har fått en koronasmell. Verdien er redusert med en fjerdedel. Og en strammere olje- og klimapolitikk, så vil verdien falle med ytterligere en fjerdedel. Og IEA beregner at i 2040 så vil oljeprisen ligge på 85 dollar fatet i hovedscenarioet, mens i en strammere klimapolitikk, der utslippene går mot null i 2070, så vil oljeprisen ligge på 53 dollar fatet. Og IEA-sjefen, når han presenterer dette, så sier han at han anbefaler olje- og gassproduserende land å diversifisere økonomien. Så det store bildet som ble presentert i dag fra IEA, det er at etterspørselen etter olje og gass, den flater ut, og med en strammere klimapolitikk, så vil både etterspørselen og verdiene gå ned. Og nettopp derfor så synes vi i Klimastiftelsen og Civita og WWF at det er viktig å diskutere hva dette betyr for Norge. Hva betyr det at oljealderen er på hell? Og derfor satte vi ned et uavhengig utvalg. Mandatet de fikk, det var å svare på hvordan Norge skal håndtere omstillingen som kreves i en verden der klimamålene i tråd med Parisavtalen nås. Og klimaomstillingsutvalget det har bestått av noen av Norges ledende økonomer, næringslivsledere og politikere både til høyre og venstre for sentrum. Det ble ledet av to tidligere statsråder, Kristin Halvorsen, som i dag er direktør i Cicero, og som har vært finansminister og kunnskapsminister for SV, og Vidar Helgesen, som er spesialrepresentant for det internasjonale havpanelet, og tidligere klima- og miljøminister, og minister for EØS-saker og Norges forhold til EU for Høyre. Og for et par uker siden så la utvalget frem sin sluttrapport. Og utvalget det anbefaler en strammere oljepolitikk og en politikk for raskere omstilling. Og på møtet i dag så skal vi diskutere hva disse forslagene til tiltak betyr for Norge. Med fra utvalget så er Siren Sulland, konserndirektør i Sparebanken Vest, Geir Inge Lunde, som er prosjektleder og medstifter i Tankesmien Initiativ Vest, Harald Kjeldrup, som er konsernsjef i Bob, og også tidligere byrådsleder i Bergen fra Arbeiderpartiet, og utvalgsleder Vidar Helgesen. Og til å kommentere anbefalingene fra utvalget, så er vi så heldige å ha fått med oss rektor ved Universitetet i Bergen, Dagrun Olsen, og næringspolitisk rådgiver fra Bergen Næringsråd, Johannes Magnus. Men aller først, vi skal begynne med en presentasjon fra Vidar Helgesen, som skal fortelle om utvalgets arbeid, anbefalingene og analysene som ligger bak. Vær så god, Vidar. Takk skal du ha, Kirsten. Og takk for invitasjonen, og ikke minst takk for initiativet. Det er ikke helt vanlig at en bukett av tre frivillige aktører går sammen og gjør noe som staten egentlig burde gjort, nemlig sette ned et utvalg om norsk klimaomstilling. Og det er en interessant bukett som står bak med WWF og Klimastiftelsen og Civita, som har til dels litt ulikt bakland og ulik profil, men som alle så verdien i å få dette arbeidet gjort. Og det har vært et veldig
spennende og interessant arbeid, og ikke minst det har vært et arbeid med sterk kompetanse fra de organisasjonene som står bak og som har bemannet og bekvinnet sekretariatet, og fra utvalget som har hatt veldig meningssterke, taleføre og til og med skriveføre medlemmer, som har lagt mye arbeid ned i dette. Den fagøkonomiske, makroøkonomiske kompetansen her er blytung. Steinar Holden har jo ledet omtrent halvparten av offentlige utvalg i Norge siden middelalderen. Linda Nøstbakken, som har vært ved Handelshøyskolen og nå er forskningsdirektør på, i Statistisk sentralbyrå. Hilde Bjørnland fra BI, veldig kjent økonom i olje- og gassfeltet. Og Didrik Lund, han i midten der, som regnes som oljeskattesystemets far. Og så er det jo da en veldig tung vestlandsbakgrunn og vestlandskompetanse og en bred politisk sammensetning av utvalget. Og da det ble lansert, så var det mest oppmerksomhet, særlig NRKs dekning, om uenigheten i utvalget. Og det er jo vanlig at journalister er opptatt av uenighet, men av og til er det faktisk sånn at det er enigheten som er mest oppsiktsvekkende. Og jeg vil argumentere for at det er den brede enigheten her, blant fagfolk og politikere, som er det mest oppsiktsvekkende. I mandatet så ble vi bedt om å ta utgangspunkt i hvordan en global klimaomstilling i tråd med Parisavtalens mål vil påvirke norsk økonomi. Vi er ikke nå på vei til å nå Parisavtalens målsettinger, langt ifra, men de fleste land i verden har forpliktet seg på Parisavtalen, og klimapolitikken strammes gradvis inn. Og det er vanskelig for, når man skal se på hvordan norsk politikk skal innrettes, å gjøre noe annet enn å ta Parisavtalens mål som utgangspunkt. Med det utgangspunktet skulle vi beskrive en politikk både for å forberede, gjennomføre og håndtere konsekvensene av den omstillingen det vil få for Norge, og foreslå ikke minst en innretning av petroleumspolitikken som er forenlig med at klimamålene nås. Vi la veldig stor vekt i dette arbeidet, og dere har jo tilgang på rapporten her, på å gjøre et veldig grundig utrednings- og analysearbeid som utvalget står sammen om. Det er ikke sånn at hvert utvalgsmedlem skal holdes ansvarlig for hver eneste formulering, men vi jobbet lenge og vel med å få frem et faktagrunnlag og et analysegrunnlag før vi egentlig gikk inn i substans på anbefalingene. Og det var det en grunn til, blant annet den at i klimadebatten og også i klimarisikodebatten så er det ofte en tendens til at man velger sine egne fakta. Og vi tenkte at uansett hvordan det til syvende og sist går med hvem som er enige om hvilke anbefalinger, så vil vi gjøre landet en tjeneste dersom vi får frem et godt analytisk grunnlag som kan informere debatten fremover. En av de tingene vi gjorde var å se på, selv om ikke dette var et klimapolitisk utvalg, det er veldig viktig å ha klart for seg. Det er ikke et utvalg som foreslår klimatiltak. Det er et utvalg som ser på klimarisiko og omstilling som følge av klimapolitikk. Men vi tok likevel veien om å se på utviklingen i global klimapolitikk, og ikke minst å se på hva Parisavtalen faktisk innebærer. Og der er det veldig mange scenarier. Det er store usikkerheter, og det må vi jo selvsagt forholde oss til. Dette er en fremstilling av variasjonene mellom å nå å komme under 1,5 grader og noe over 1,5 grad, og det å få 2 grader eller høyere. Det er et ganske stort spenn av politikk som ligger mellom ytterpunktene her. Og tilsvarende, for å få til store og raske utslippskutt, så kreves det strenge og stramme tiltak. Dette er en kurve frem til 21.00 og viser utslippsbanene man må oppnå for å nå ulike temperaturmål. Jeg skal ikke gå langt inn i det, men det startet vi med som et veldig viktig bakteppe. Og Norge møter altså den virkeligheten med krav til store og raske utslippskutt på bakgrunn av å være en oljenasjon, og ikke bare det, verdens mest vellykkede olje- og gassnasjon. Vi har hatt en helt formidabelt klok håndtering av petroleumsressursene. Hatt som utgangspunkt at de skulle være til fellesskapets beste.
Og det har de sagt i alle land som har funnet store naturressurser. Men definisjonen av hva som til fellesskapets beste, det kan variere en del. Og det ikke så mange som har gjort det vi gjorde, nemlig å si at fordi det til fellesskapets beste, så skal vi maksimere overskuddet, sånn at vi får mest mulig kapital inn til fellesskapet. Og da bringer vi inn internasjonal kapital. I mange land så startet de med å si vi skal ha dette til fellesskapets beste, ergo må vi nasjonalisere og gjøre dette på egen hånd. Og gått glipp av masse internasjonale investeringer, masse internasjonal kunnskap. Vi gjorde det på en mye bedre måte. En kombinasjon av åpenhet for omverden og strenge nasjonale reguleringer, etablering av et statsoljeselskap og ekstremt høye skattesatser. Det rett og slett i global kontekst en sjeldent imponerende prestasjon. Og jeg, for mange år siden så jobbet jeg som sjef for et demokratiinstitutt, et globalt demokratiinstitutt, som, hvor jeg reiste mye rundt i verden og fikk spørsmål fordi jeg var nordmann om hvordan har dere klart dette her. Og det jeg kom frem til etter å ha sett på politiske systemer og politiske kulturer rundt omkring, var at hemmeligheten var ikke bare at vi hadde flinke jurister som lagde de rettslige regimene, og flinke økonomer som lagde de økonomiske regimer, og flinke ingeniører. Nei, det var jo først og fremst at vi hadde en politisk evne til konsensus, til å få brede løsninger i en veldig ustabil næring, få brede løsninger som holdt over tid, sånn at det ikke var sånn at ble det et regjeringsskifte, så gikk politikken i fullstendig motsatt retning. Det at vi over tid har klart å håndtere dette med bred enighet om hovedtingene har vært veldig viktig. Det har også vært viktig for å kunne bygge kompetanse, bygge alle disse bredere samfunnseffektene landet over av olje- og gassnæringen, en leverandørindustri i verdensklasse. Og det har også vært viktig for å håndtere gevinstene fra olje- og gassektoren, det å bygge opp en finansformue, det å bygge opp et fond som skal vare i veldig, veldig lang tid. Jeg legger litt vekt på dette her, fordi jeg tror at noe av det vi kommer til å trenge fremover, det en tilsvarende evne til politisk bred konsensus om hovedlinjer for omstillingen. Og det der jeg mener at dette utvalget har levert noe som et godt grundlag for debatten videre. Jeg tror ikke at det vi foreslår blir politikk i morgen eller neste år, men jeg tror det legger et veldig godt grundlag for en informert debatt fremover. For nå møter Norge en ny klimarisikovirkelighet. Kirsten var inne på den rapporten IEA la frem i dag. Den forteller jo at det vil kreves strammere klimapolitikk for å nå målene og for å få en reduksjon i utslippene. Men den strammere klimapolitikken på vei. Politikken skjerpes nå ganske formidabelt hos Norges største kunde, vår største gasskunde og i praksis vår største oljekunde, selv om det en global tilgang. EU har med sin Green New Deal en svært ambisiøs klima- og miljøpolitikk, som de ikke bare ser som en sektorpolitikk, det hovedlinjen til den nye EU-kommisjonen. De har foreslått 55% reduksjonskutt til 2030 fra kommisjonens side. Så skal det forhandles med parlamentet og medlemsstatene, men parlamentet sa i forrige uke 60% som mål, og det viser at det en veldig dynamikk i EU. Og så kom Kina litt ut av det blå forleden under FNs generalforsamling og sa at de tar sikte på klimaneutralitet i 2060. Det mye mer ambisiøst enn det vi hittil har hørt fra Kina. Og det klart det mye i og med og rundt Kina og debatt om Kinas troverdighet og om konflikt mellom USA og Kina. Men kinesiske presidenter kommer ikke med den type målerklæringer uten at det ligger en veldig grundig prosess bak på kinesisk side. Og et viktig resultat av den kinesiske satsningen jo at fornybarrevolusjonen tiltar. Alt som skjer i Kina av utvikling av fornybar energi og gode miljøtiltak får et volym som gjør at det har global effekt. Får ned prisene og sørger for at du får en akselererende fornybarrevolusjon, og den kommer til å akselerere ytterligere på grunn av denne innskjerpede kinesiske klimapolitikken. Og så skal det være et valg som har en viss interesse om noen uker, og det klart at får du en Biden-administrasjon i USA, så får du en helt ny dynamikk i internasjonal klimapolitikk. EU og Kina åpenbart klare. USA mangler ved det bordet, men med den klimaplanen som Biden og Harris har, så
blir det sving på sakene, og det har en stor betydning for vil få en stor betydning også for Norge og for norsk klimarisiko. EUs grønne deal, jeg var inne på det, at den er ikke bare en den er ikke bare klimapolitikk. Det er den grønne dealen og digitalisering som ligger til grunn for kommisjonens politikk og de samspiller. Og hvis man leser denne grønne dealen og har sittet i en norsk regjering, så blir man ganske slått av at dette er et sluttprodukt, dette er et produkt. Dette dokumentet har vært innom alle sektorene i EU-kommisjonen, som jo er en regjering med ulike interesser. Og jeg tror ikke det er noe norsk dokument som har så offensive skrivninger som ville vært gjennom samtlige norske departementer. Det er rett og slett veldig progressivt. Det er veldig annerledes i tenkning enn det som er tradisjonelt både industri- og nærings- og klimapolitisk tenkning. Og vi kommer til å få mange regler fra EU i løpet av de neste årene som vil gå rett inn i norsk lovgivning. Ja, via noe stempling i Stortinget. Men det kommer til å få stor betydning for Norge også, og på noen områder bør vi ikke bare svare på det, vi bør prøve å ligge i forkant. Så politikken kommer. Klimapolitikken kommer. Det som allerede er der, er finansmarkedene. Det har skjedd så mye i finansmarkedet de siste årene, og særlig det siste året. Dette er det Harald Magnus Andreassen i Sparebank 1 Markets som har laget. Han har laget noen indekser. Den ene er den såkalte Virtue Index, som er basert på selskaper med sterk miljøprofil, sol, vind, hydrogen, avfall. Så han har laget en Vice-index. Den dekker da selskaper innenfor kull, tobakk, alkohol, atomvåpen, gambling, porno og forbrukerbanker. Og det er den røde, og den gjør det ikke så bra. Det kan vi jo være glad for, kanskje. Men enda dårligere gjør oljen det. Og det er viktig her og nå, men det er jo først og fremst viktig med tanke på hvordan investorene ser på fremtiden, for aksjemarkedene reflekterer deres syn på hva som vil komme. Og da er det åpenbart at investorene tenker at folk kommer til å bruke porno i fremtiden også, men de kommer ikke til å bruke olje. Vi ser altså en helt ny virkelighet for oljeselskapene. Det er mange ulike scenarier, mange ulike prisforventninger blant oljeselskapene. Men vi ser at British Petroleum, for eksempel, har lagt frem en strategi hvor de sier at de skal kutte sin oljeproduksjon med 40% frem til 2030 og akselerere innsatsen på grønn energi. I forrige uke, for en eller to uker siden, så gikk danske Ørsted, vindselskapet, forbi British Petroleum i børsverdi. De gikk forbi Equinor allerede tidligere i år. Og i USA så gikk New Era Energy, en sånn nykomling innenfor solenergi, gikk forbi Exxon i børsverdi for ikke så lenge siden. Dette kommer til å svinge, men det er oppsiktsvekkende utviklingstrekk. Og BP mener at vi har nådd toppen. IEA mener jo at vi ikke enda har nådd oljeforbrukstoppen. Men British Petroleum har lagt til grunn at vi nådde toppen i fjor, og at de endringene vi nå ser kommer til å vare. Store usikkerheter er, men utviklingen er ganske åpenbar. Og du har for Norge er det jo en ganske viktig hvordan banker og investorer ser på oljevirksomhet i Arktis, hvor det meste av det vi fra norsk side håper på som fremtidig lønnsomme oljereserver ligger. 5 av de 6 største amerikanske bankene har sagt at de kommer ikke til å låne ut penger til oljevirksomhet i Arktis. Deutsche Bank har sagt det samme i år. Det største britiske pensjonsfondet har sagt det samme. Og det er ikke fordi disse bankene det er i hvert fall ikke bare fordi disse bankene er opptatt av klima og miljø. Det er også fordi de vurderer hva som er langsiktig lønnsomt. Og en av de studiene som vi refererer i rapporten er en analyse som ble gjort i USA på National Bureau of Economic Research. Det er et veldig prestisjetungt byrå. Det er ikke offentlig, det er privat, men det er veldig tungt. Og de konstaterer, jeg har gått gjennom 679 amerikanske oljeselskaper over noen år, og de finner altså at
oljereserver, som jo tradisjonelt en veldig viktig, et veldig viktig grunnlag for verdisetting og verdsetting av selskapene. De finner altså at hvis selskapene har økning i oljereservene, så teller det negativt på prisingen av selskapene. Igjen, det har noe med forventningen om hvor vi på vei. Og det klima, det de kaller climate policy risk, som bakgrunnen for dette. Så vi har sett at politikken i endring. Vi ser at finansmarkedene endrer seg, og vi ser at teknologien akselererer. Det går ikke fort nok med teknologien, men den kommer jo også som et resultat av politikken og investeringene. I dette bildet så har vi en norsk sokkel, hvor vi i dag har 87 aktive felt. Det gjort 95 funn, hvor det enda ikke satt i gang produksjon. Vi regner med at det av at på norsk sokkel så vil 63% være realisert innen 2030 og 84% innen 2040. Så går det også stadig lengre tid fra man leter og finner til man får produksjonsstart. Og nå det i snitt 16 år som går fra leting og funn til produksjonsstart. Og det betyr at når man har en politisk diskusjon, som den interessante diskusjonen man hadde mellom Trygve Slagsvold Vedum og Sylvi Listhaug på Politisk kvarter i morges, for eksempel, og man snakker om viktigheten av oljeindustrien. Ja, den kjempeviktig. Den kommer til å være kjempeviktig veldig lenge. Blant annet fordi det allerede veldig mange ressurser som funnet og kan utvinnes. Men når det 16 år fra leting og funn til produksjonsstart, så betyr det at det som vi ikke engang har begynt å lete etter herfra, der det større usikkerhet. Med nye investeringer med en typisk 30-årig horisont, så får vi en voksende risiko. Og dette ikke revolusjonerende å mene. En formulering som ble oversett for mye etter sentralbanksjefens årstale i februar, at det et spørsmål om hvor mye av gjenværende ressurser på norsk sokkel som det som vil være lønnsomme å utvinne. Men det ikke bare et spørsmål om lønnsomhet, det også et spørsmål om jobber. Vi har mange arbeidsplasser, takket være oljen og gassen. Dette viser utviklingen fra 2015 til 2017 i petroleumsrelatert sysselsetting. Vi ser altså at det allerede har vært en ganske markant reduksjon i sysselsettingen. SSB regner med at det 140 000 arbeidsplasser knyttet til oljenæringen. Det mye, men det egentlig ikke så veldig mye. For ser man på tallene i arbeidskraftsundersøkelsen mellom 2018 og 2019, den fra juli 2019 til 2020, litt vanskeligere å bruke, for da hadde koronaen satt inn. Men i det året så forsvant det 250 000 arbeidsplasser i Norge, og så kom det 309 000 til. Det betyr at det veldig stor fluktuasjon i arbeidsplasser i Norge. Og det var på ett år. 140 000 sett over flere tiår med klimaomstilling, det ikke veldig mange arbeidsplasser. Men det som utfordringen, jo at det ikke tenkbart at vi får arbeidsplasser med den lønnsomheten per sysselsatt. Det vil bli lavere verdiskaping i andre næringer. Det vil over tid være lavere lønnsnivåer enn du har i olje- og gassnæringen. Og det vil være lavere skatteinntekter til staten. Det vil også bli en utfordring at arbeidstakere må omstille seg til nye næringer. Vi kan komme til å se regionale skjevheter. Selv om mye taler for at Norge mye bedre stilt enn mange andre land. Du skal ikke lenger inn til Sverige og kjøre gjennom distrikter der, hvor du ser at etter at finans og teknologi ble de store sektorene i Sverige, så har gamle industrisamfunn bare gått helt ned, og det ser, man blir trist av å kjøre gjennom dem. I Norge det tross alt sånn at en del av de vekstmulighetene vi har fremover, fisk og sjømat, nye, altså fornybar energi, maritim sektor, ligger jo i stor grad på de samme stedene hvor oljen og gassen også gir store arbeidsplasser. Så regionale skjevheter tror jeg det andre land som kan være mer redd for enn Norge. Men det kan bli sosiale skjevheter også. Og så det den utfordringen at jobbskapingen som skal erstatte oljen, den må
primært se i konkurranseutsatt virksomhet, fordi vi trenger nye lønnsomme arbeidsplasser, og ikke minst nye lønnsomme eksportarbeidsplasser. Vi ser at over tid så har oljen og gassen, oljen som det gule, gassen som det lilla, hatt veldig stor betydning og har fortsatt stor betydning som andel av norsk eksport. Og når det blir mindre, ja, så må vi ha desto mer av det andre. Statsbudsjettet som ble lagt frem i forrige uke, der er altså oljens... Anders Bjartnes hadde en, på Klimastiftelsen hadde en veldig god beskrivelse av hvordan det statsbudsjettet signaliserer at oljealderen er på vei, eller vi går mot slutten på oljealderen. For han peker på at oljens andel av eksport, andel av statens inntekter og andel av BNP nå er tilbake på 1999-2000-nivå. Altså... lenge siden at den har vært så lav, og at andelen av investeringer er ned fra 30% i 2014 til 18% i 2021. Så den omstillingen er på mange måter i gang, men det er også større oppmerksomhet om at vi har ikke helt klart ennå, og vi trenger å gjøre mer for å få andre eksportnæringer til å vokse. Mot det bakteppet så mener utvalget at vi er nødt til å redusere klimarisikoen. Dette bildet gir en klimarisiko for Norge. Risiko for at oljen og gassen blir mindre verdt, og at fremtidige investeringer kan være langt mindre lønnsomme, noen til og med ulønnsomme. At det er et behov for taktskifte i klimaomstillingen. Vi mener veldig klart at den omstillingen vil være mindre smertefull jo tidligere den begynner. Hilde Bjørnland, medlem av utvalget, sa det veldig bra på lanseringen, at det er mange usikkerheter der. Scenariene varierer, prisen kommer til å gå opp og ned, vi kommer til å ha noen oljeoppganger i løpet av årene som kommer også, men mer kortvarig enn de vi har hatt før. Men uansett vet vi at det blir ikke noe bedre av å vente. Omstillingen må komme i gang. Utvalget har også lagt vekt på at det finnes ingen enkelt politikk som kommer til å løse denne omstillingsutfordringen. Som vi beskriver det i rapporten, vi er nødt til å forstå dette store bildet. Vi må forstå det ovenfra. Det er viktig at politikerne tar det innover seg, at myndighetene tar det innover seg. Men samtidig så kommer ikke utfordringene til å løses med noen politikk ovenfra. Man må utløse endringer som løser utfordringene nedenfra, som skaper de nye arbeidsplassene og de nye vekstnæringene nedenfra. Og vi har lagt vekt på, selv om vi, det skal jeg komme til, har noen næringer, noen verdikjeder, noen muligheter som vi ser for Norge, så har vi lagt vekt på at vi kan ikke lage masse ønskelister om offentlige tiltak og offentlige bevilgninger til gode ideer. Statsministeren pleier ofte å si at det er veldig, veldig mange som har kjempegode ideer til nye tiltak på statsbudsjettets utgiftsside. Hun er veldig opptatt av at det må komme noen gode ideer som bidrar til statsbudsjettets inntektsside også. Og det er ikke alltid sånn at de som ber om penger på utgiftssiden ender opp med å bidra med penger på inntektssiden. Vi er veldig opptatt av fra utvalget at det du har en tendens til nå fra sektor- og bransjeorganisasjon etter bransjeorganisasjon om å komme med lange ønskelister, det ønsket ikke vi å gjøre. Vi har ganske nøkterne forslag, men vi legger stor vekt på de generelle virkemidlene på CO2-avgift, på reguleringer, på bruk av offentlige innkjøp, på utøvelse av offentlig eierskap. Generelle virkemidler som kan brukes på tvers av økonomien, selv om vi også peker på noen lovende sektorer. Vi legger stor vekt på behovet for omstillingslederskap og at vi trenger bred nasjonal fellesforståelse av omstillingsutfordringen, og at et nasjonalt omstillingslederskap, både fra de som sitter i regjering og de som har ambisjoner om å komme dit, at det lederskapet bør ta utgangspunkt i et felles mål om netto null utslipp i 2050. Vi mener at den omstillingsutfordringen er så stor og så gjennomgripende at det er veldig viktig å komme og klare å jobbe på tvers av sektorene, både i forskning og i politikk og forvaltning. Og tar til orde for
at ulike sektorer må lage strategier for å nå nullmålet, men at man også trenger forpliktende nasjonale strategier, omstillingsstrategier, som går på tvers av disse sektorene. Og jeg nevnte viktigheten av utøvelse og forventninger til offentlig eide selskap og bruk av offentlig innkjøp. Når offentlige budsjetter blir trangere, og det blir de, så sitter både stat og fylkeskommuner og kommuner på en veldig stor kraft til samfunnsendring gjennom å bruke offentlig innkjøp og stille sterkere krav til klima og miljø innenfor offentlig innkjøp. Så har vi lagt vekt på at vi er nødt til å ha fordelingsaspektene klart for oss her. Ikke i den forstand at et hvert klimatiltak eller klimatilpasningstiltak eller klimaomstillingstiltak skal være nøytralt fordelingsmessig, men at helheten må være akseptabel. Og der er det jo, jeg var inne på det med geografisk fordeling, men du har også en kanskje større utfordring når det gjelder sosial fordeling. Det går ikke minst på kompetansedimensjon, på kunnskapsdimensjon. Vi legger heller ikke skjul på i utvalget at oljen kommer til å være viktig for Norge i lang tid fremover, med det vi allerede har funnet. At fremover øker likevel klimarisikoen, og i nedgangsfasen så blir det økt risiko for lav lønnsomhet. Og det, når vi går inn i oljepolitikken mer konkret, så betyr det at statens og selskapenes interesser ikke nødvendigvis sammenfaller på samme måte som før. Det har vært sånn på oppturen for norsk olje- og gassnæring at man har basert seg på at statens interesser sammenfaller med selskapenes interesser. På vei ned så er ikke det gitt på samme måte. Et godt eksempel er jo at når du gir skatteinsentiver til leting på vei opp, så er du ganske trygg på at du får noe tilbake her oppe. Den dimensjonen blir ikke den samme på vei ned. Bare som ett eksempel. Det som gjør at vi nå står ved et veiskille, er at selskapene naturlig nok tar hensyn til egen risiko. Staten må ta hensyn til risikoen for hele økonomien. Vi vet også at selskapene naturlig nok er best til og får best avkastning av det de kan, og det de alltid har gjort, som er å bruke kunnskapen, teknologien og kapitalen sin i petroleumsvirksomheten. Staten har derimot interesse av høyest mulig avkastning av samfunnets totale ressurser. Og i et omstillingsperspektiv er det veldig viktig, for vi må spørre oss hvor skal samfunnets ressurser rettes inn? Vi er nødt til å rette ressursene inn på det som kan kaste av seg på, for samfunnet som helhet, og som vi vet har fremtiden foran seg. Så vi konkluderer i utvalget med at med de rammebetingelsene vi har nå for olje- og gassnæringen, så vil trolig olje- og gassvirksomheten fortsette lenger enn det som er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Og dette er kritisk viktig for Norge, fordi en sterkere global klimapolitikk treffer det som er Norges desidert største næring. Og derfor tar vi til orde for nye rammebetingelser for en ny risikovirkelighet, for å redusere risikoen for at vi gjør samfunnsøkonomisk ulønnsomme investeringer, og redusere sårbarheten i norsk økonomi for en brå nedgang i petroleumsvirksomheten. Vi har jo hatt oljeprisfall og oljesjokk tidligere, og vi vet hva det gjør i form av sjokk for norsk økonomi. Men det vi, som The Economist skrev her om dagen, at vi har sett sånne kriser før, but this time it's different. Det er ikke lenger sånn at vi kan se for oss at vi automatisk etter en oljekrise vil komme tilbake til der vi var. Det har vi for så vidt sett allerede etter 2014-15-situasjonen. Vi risikerer både, hvis ikke vi endrer rammebetingelsene, økonomiske tap i enkeltprosjekter, for tregt tempo i omstillingen av norsk økonomi, dette med hvor vi skal bruke ressursene, og vi risikerer at leverandørindustrien blir for sent ute med grønn posisjonering. Der må jeg riktig nok si at det skjer mye lovende innenfor leverandørindustrien. I noen grad ser de hva som skjer raskere enn i hvert fall en del politikere. Vi anbefaler tre viktige politikkendringer. Det ene er at vi anbefaler å begrense utdeling av nye letelisenser. Vi har gått gjennom
det vil dere se i rapporten, en rekke mulige grep for en ny petroleumspolitikk. Og vi mener at det å begrense letingen er det mest kostnadseffektive for å redusere overgangsrisikoen for norsk økonomi. Og det vi da snakker om er å begrense fremtidige lisenstildelinger til å utvide eller forlenge virksomheten knyttet til allerede eksisterende produksjon i de såkalte modne områdene, de såkalte forhåndsdefinerte områdene. Vi sier også at får man opp CCS og andre teknologier i et omfang som gjør at du kan få olje og gass med nullutslipp i fremtiden, så kan man endre på dette. Men det koster veldig mye både penger og andre samfunnsressurser å drive leting med et veldig langsiktig perspektiv i områder langt fra eksisterende infrastruktur, med høy risiko for at det ikke blir lønnsomt. Det andre vi anbefaler er en reell stresstesting av klimarisiko. Et utvalg som var et offentlig utvalg, som ble nedsatt for noen år siden, etter initiativ fra daværende klima- og miljøminister, får jeg lov til å si, var det såkalte klimarisikoutvalget. De anbefalte dette, og vi følger det opp, også med en sterkere beskrivelse av hvordan man kan gjøre det. Vi foreslår at planene for utbygging og drift skal ha en realistisk klimastresstest som tar utgangspunkt i ulike prisbaner for oljepris, gasspris og CO2-pris, inkludert et scenario for priser basert på Parisavtalen. Og at hvis en sånn samfunnsøkonomisk lønnsomhet ikke kan sannsynliggjøres, så bør PUD-en, som den kalles, ikke godkjennes. Eventuelt at Stortinget kan vedta et unntak etter behandling der. Det tredje vi foreslår er en nøytral petroleumsskatt. Så det er for å sikre at investeringer som er ulønnsomme før skatt ikke blir lønnsomme etter skatt. Dette er ikke bare en konstatering av at den endringen som skjedde i skattesystemet i juni ikke reduserer klimarisikoen for Norge. Det er også en konstatering av at systemet man hadde før ikke var fullt nøytralt, og at man bør gjøre et eller flere av fradragene for selskapene mindre gunstige enn de var ved inngangen til 2020. Vi har også noen andre anbefalinger. Her er det altså noen dissenser, men bredden i utvalget går for også en omstillingsavgift på produksjon for å fremme klimaomstilling og lavutslippsteknologi. Noe av det vi som har vært vanskeligst og fortsatt er vanskelig, og som statsministeren også sa da hun la frem CCS-planene, det er jo at det er veldig kostnadskrevende, og man kan ikke ta sikte på at alle kostnader skal bæres av norske skattebetalere. Og det gjelder jo også, det gjelder CCS, også offshore vindsatsingen er jo i stor grad Enova finansiert. Og noe av det vi ser på er å bidra til å gi omstillingsinsentiver til olje- og gassnæringen, og hvordan man kan få til det. Og det har resultert i et forslag om en omstillingsavgift som skal rettes inn mot nettopp lavutslipps- og nullutslippsløsninger. Både ved at man kan få fritak eller refusjon av avgiften, dersom man bidrar til den type utvikling, og at netto proveny fra avgiften øremerkes tiltak som har som hovedformål å omstille sokkelen mot nettopp null og lavutslippsenergi. Dette er en avgift som også kan motiveres ut fra klimarisiko, at det vil redusere den samlede klimarisikoen. Vi foreslår å knytte denne omstillingsavgiften ikke bare til utslippene på norsk sokkel, men til livsløpsutslippene, den samlede globale klimabelastningen ved norsk oljevirksomhet. Og det kommer til å gjøre at oljevirksomhet som vil bli ulønnsom, selv ved en moderat innstramming av global klimapolitikk, eller prisnedgang, ikke kommer til å finne sted. Så det er også et risikoperspektiv, men det er i bruken av avgiften så foreslår vi et veldig sterkt omstillingsinsentiv. Så
det også et flertall som mener at man bør utrede leterefusjonsordningen. Selv om hele utvalget er enige om at ordningen er etablert for å sikre at det ikke bare er gigantene som får mulighet til å lete. Skal du først lete, så skal du gi mulighet også til mindre selskaper. Og sånn sett så er den rasjonell, men flertallet mener at man likevel bør vurdere om den kan bidra til samfunnsøkonomisk ulønnsom virksomhet. Men hovedgrepet er jo, legger vi jo på begrensningen i letelisenser og ikke på leterefusjonsordningen. Dette er et ganske langt utsnitt, men jeg mener egentlig at dette er essensen i utvalgets innstilling. Nemlig at hensynet til klimarisiko og økende klimarisiko for norsk økonomi og hensynet til klimaomstilling i næringslivet tilsier at vi må endre rammebetingelsene for norsk petroleumsvirksomhet. Det er noen som sier at vi må ha forutsigbarhet for olje- og gassnæringen, og jeg mener det er veldig viktig. Men på et eller annet tidspunkt så må politikken endres og skape en ny form for forutsigbarhet, og det vi foreslår vil gi en ny forutsigbarhet. Det er ikke slutten, det er ikke kroken på døra for norsk olje- og gassnæring. Det er en måte å redusere risiko og en måte å sørge for at olje- og gassnæringen kan være en veldig viktig aktør i skiftet. Men dette kan dere jo lese i rapporten nå. Som sagt, olje- og gassnæringen er viktig, har bidratt med veldig mye kompetanse, som allerede er i bruk i fornybar innsats, skaper store ringvirkninger. De må utnyttes, og de er under utnyttelse i omstillingen. Både sokkelen og leverandørindustrien kan bidra til nye teknologiske muligheter, og til nye muligheter for andre næringer også. Vi legger altså vekt på da at det er viktig, ikke minst fordi ingen enkeltnæring kan overta betydningen av petroleumssektoren. Desto viktigere er det at petroleumssektoren er med i omstillingen. Disse tingene har jeg vært inne på. Men det vi peker på som gode muligheter for Norge, det er seks områder. Det ene er elektrifisering, hvor vi mener at Norge må ha mål om å bli verdensledende. Vi kan bli det første i praksis fullelektrifiserte samfunnet. Det betyr at vi må bygge ut mer fornybar kraft og bygge flere utenlandskabler. Vi mener at det gir Norge en mulighet til å svare på den utviklingen vi ser i Europa, de høyere klimaambisjonene i Europa. Der er norsk fornybar kraft en kjemperessurs. Flere utenlandskabler og integrasjon med det europeiske kraftmarkedet er viktig for både muligheter for å møte økende etterspørsel i Europa, for vår egen forsyningssikkerhet, og også fordi integrasjonen med Europa er et signal til verden om som kan bidra til investeringer til Norge. Hvis du sitter i California og skal etablere et datasenter i Europa, så er allerede det at Norge ikke er medlem av EU, det er et spørsmålstegn. Så kan man gå noen runder og forklare EØS-avtalen og skape større trygghet. Men hvis debatten i Norge så blir preget av at vi vil ikke helt være del av det europeiske kraftmarkedet, da kommer det spørsmålstegnet frem igjen. Så dette har mange dimensjoner, det med å sørge for at vi er en elektrisk stormakt, og mye av den kraften bør og skal vi bruke til innsats i Norge og til industriproduksjon i Norge. Men vi har potensialet til også å bidra i Europa. Så ser vi stort potensial i bioøkonomien. Den blå bioøkonomien, havbruk og fiskeri, kjenner vi. Men det er veldig mange muligheter i havet som vi bare så vidt har begynt å pirke i. Havet er et formidabelt medisinskap. Genetiske ressurser som vi knapt har kartlagt. Former for mat som vi ikke har kartlagt. Og i den grad vi har kartlagt, så spiser vi dem ikke ennå. Men det kommer. Men vi har også en grønn bioøkonomi som har stort potensial. Og vi er vant til å tenke i landbruk og skog i ganske klassiske termer. Men her har vi, når det gjelder muligheten for å bruke tre i bygg, en formidabel norsk leveranse til et Europa som skal satse mye mer på bærekraft i sin byggsektor. Vi har
materialteknologi med utgangspunkt i natur, som er veldig lovende. Det produseres altså nå både tekstiler, kjemikalier og til og med bygningsmateriale av sånne der mysel, sånne soppsporer. Verdens største underjordiske organ som vi ikke ser når vi går på vidda, men som nå brukes til de utroligste ting. Det er så mange muligheter naturen gir som vi kan ta i bruk innenfor både blå og grønn bioøkonomi. Så peker vi på karbonfangst og lagring. Vi peker på hydrogen. Her har det vært mye debatt de siste ukene. Og så, svært viktig, den sirkulære økonomien. Norge ligger etter her. Vi er ganske gode på avfall, men sirkulær økonomi er mye mer enn det. Når vi snakker om klima, så snakker vi om behovet for å dekarbonisere økonomien. Men det vi må gjøre også, både for å nå klimamålene og for å redde naturen, det er å dematerialisere økonomien. Sørge for at vi bruker mye mindre materialer i produksjon og i forbruk. Og her kommer det store og sterke ting fra EU, et regelverk som vi kommer til å bli underlagt, og hvor vi bør møte det tidlig. Blant annet foreslår vi en gjennomgang av hvordan vi både med lover og regler og økonomiske virkemidler kan sette fart på sirkulærøkonomien i Norge. Og så, det siste vi peker på, er de finansielle virkemidlene. Ikke at oljefondet skal være noe politisk redskap, men når det gjelder forståelsen av klimarisiko, når det gjelder læring og utvikling av modeller og virkemidler for å styrke bærekraften i investeringer, og krav til statlige og private selskaper, så ligger oljefondet langt fremme, og der er det mye å lære av og mye å bygge på. Alle disse områdene ser vi på som viktige. Det er, vi går ikke i detalj, og vi peker ikke på veldig mange sånne sektorgrep. Vi tror at generelle virkemidler, en sterkere økning i CO2-avgiften enn det man har lagt opp til, mer aktiv bruk av reguleringer og mer aktiv bruk av innkjøp, kommer til å bidra til utvikling på disse områdene. Og vi har valgt disse områdene, ikke minst fordi de dreier seg om hele verdikjeder, hvor vi kan få mer verdiskapingspotensiale, mer lønnsomhet og mer eksport ut av satsingene. Og det skal alt bidra til raskere klimaomstilling og redusert risiko. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Vidar. Det er jo en rapport på 148 sider, så godt gjort å dra gjennom såpass mye på 40 minutter. Og vi er jo litt interessert i å vite hvordan disse anbefalingene og analysene treffer på Vestlandet. Hva er synet på det her? Jeg vil gjerne invitere opp Dag Rune Olsen, rektor ved Universitetet i Bergen, og Johannes Magnus, som er næringspolitisk rådgiver fra Bergen Næringsråd, for å høre nettopp hva de tenker, hvordan ser de på både analysen og de konkrete forslagene til tiltak som her kommer av anbefalinger fra utvalget. Da skal vi stokke litt om, sånn. Ja. Her holder vi en meters avstand, ja, flott. I sum så er jo dette som Vidar presenterer, det er jo en strammere oljepolitikk, raskere omstilling mot nye næringer. Og bare for å ta dette først, er dere enige i at den oljepolitikken vi har i Norge i dag er en risiko? Vi kan begynne med deg, Johannes. Ja, altså det er en klimarisiko som definitivt er til stede. Og det er ikke bare olje og gass, det er i alle sektorer så jobber man nå med klimarisiko på et helt annet nivå enn man gjorde tidligere. Og det merker jo vi. Altså dette har jo vi jobbet med i Næringsrådet i mange år nå. Altså vi er oppdelt i ulike sektorressursgrupper som er et slags utvalg eller kommittéer, om du må kalle det. Men representert av næringslivet og forsknings- og utdanning sitter tungt inne i disse gruppene. Og der er spesielt klimarisiko i noen sektorer er jo veldig debattert nå. Og det er jo blant annet i energisektoren. Og det er jo der mulighetene ligger, men der også store utfordringer ligger. Og det er jo det vi er her for å diskutere, hvordan dette treffer på Vestlandet.
Og det, Helgesen var jo inne på disse regionale utfordringene som, som vil komme og oppstå, og det, det er jo klart at det er en utfordring i hvor raskt tempo dette skal skje. For alle, altså, vi er jo satt målet, er jo satt der fremme, både fra EU, både fra FN og norske myndigheter. Og det er den retningen vi skal, uansett om man, man vil eller ikke. Så, så dette forbereder vi oss på. Og da er det på Vestlandet som den mest eksportintensive regionen i Norge. Hvor det er bare i gamle Hordaland og Rogaland 60 000 personer som jobber i olje og gass. Disse skal vi flytte over i grønne og bærekraftige næringer. Som ikke er like, som Vidar Helge som var inne på, som ikke er, har de samme marginene som det olje og gass har i dag. Pornoindustrien ligger så lå tett opp under der. Jeg vet ikke hvordan marginen er der. Men utfordringen er sysselsetningen, sant? Vi merker det på oljesjokkene nå, som kom i 2015-2016, og som kom med koronaen. Det er jo en stresstest i seg selv. Og, men og nedbemanningen og permitteringene som ville skjedd i den sektoren, om vi skulle flytte det over nå i fornybar sektor, hvor det jobber 4500 personer i Rogaland og, og Hordaland, så, så må staten og næringslivet jobber tett, tett sammen, selvfølgelig med forskning og utdanning på å skape disse nye grønne arbeidsplassene som vi skal ha og leve av. Dag Rune Olsen, hva tenker du? Den oljepolitikken som Norge fører i dag, er det en økende risiko for at vi tar på penger sånn, hvis vi fortsetter sånn som vi gjør nå? Jeg tror svaret på det er ja. Hvis vi først tar for oss olje- og gasseksporten vår, så ser vi at den utgjør sånn ca. 55-60%. Det er og et bilde på en ensidig økonomi. Og vi så jo anbefalingen fra den nye rapporten fra Internasjonale energibyrået, at man henstiller nasjoner til å diversifisere næringslivet sitt, økonomien. Bare det alene, tenker jeg, altså at vi har så høy eksport, eller olje og gass utgjør så stor del av eksporten vår, en risiko i seg selv. Diversifisering er det som reduserer tar ned risiko. Hvis du da i tillegg legger på klimamålene, Parisavtalen, fallende olje- og gassinntekter, fordi at Ursula von der Leyen har en offensiv New Green Deal-politikk, og vi ser også ambisjonen i Kina, så er det klart at veldig mye av fundamentet for vår solide inntjening fra olje- og gasseksporten, den vil ikke være til stede om en del år. Så jeg tenker at det viktige for oss nå, det er å diversifisere økonomien. Vi må utfordre oss selv på hvordan kan vi skape nye arbeidsplasser. Ikke som skal produsere energi på en annen måte, men altså helt andre, nye ting. Og det må bidra med såpass mye verdiskaping at vi sikrer velferden vår. En av de store, fantastiske tingene, men også store utfordringene med arbeidsplasser i olje- og gassektoren, er at de røffelig tjener inn 10 ganger så mye til fellesskapet som gjennomsnittlig arbeidsplass ellers i Norge. Det betyr at hvis vi ikke greier å lage et nytt, grønt, bærekraftig næringsliv, så vil ikke vi greie å opprettholde den velferden i årene fremover. Så vi må sørge for at vi får altså nye arbeidsplasser, de må være eksportrettede, og de må ha en relativt solid inntjening. Jeg er helt enig med Vidar Helgesen at vi kan ikke belage oss på at vi finner en næring som kan erstatte olje- og gassnæringen og ha den inntjeningen. Det vil være utopisk å kaste blår i øya på folk, så det, vi må ha en annen strategi enn det. Men det som jeg er helt enig i at en del av de verdikjedene som også utvalget peker på, er viktig for Norge, men jeg har lyst til å være, hva skal jeg si, rette en liten sånn forsiktig pekefinger og si at vi må ikke bare fokusere på det som er råvare næringskildene eller næringskjedene. Vi må også tenke på at veldig mye av det som andre land, for eksempel Sverige og Danmark, lever av, det er jo intelligent teknologi, om det er bioteknologi, IKT-teknologi eller noe sånt. Norge er veldig bra, folkens, på å ta i bruk andres teknologi. Vi utvikler i alt for liten grad egen teknologi, hvis vi ser bort fra olje og gass. Det er en veldig liten og tynn IKT-sektor i Norge.
rent bortsett fra konsulentfirma som bruker og implementerer IKT naturligvis og digitaliserer samfunnet vårt, kjempeviktig, men vi produserer ikke ny teknologi. Vi har veldig lite om noen innenfor de store bioøkonomisegmentene. Og da det jo ikke bare fordi at jeg rektor på et universitet at jeg sier følgende. Det som skal sikre den type uavhengighet, mangfold, det altså kunnskapsbaserte arbeidsplasser med solid islett av forskning. Vi må i større grad kunne eksportere produkter som knyttet ikke bare til råvaresituasjonen vår, men altså til det som mellom øra på en veldig høyt og flott utdannet befolkning. Det veldig lett å dra diskusjonen fort over i de nye mulighetene og alt som finnes av muligheter for ny grønn verdiskaping. Men bare for å ta disse helt konkrete forslagene til en stram målepolitikk, for noe av poenget det jo at skal vi få nok fokus på det nye, så må vi også ta ned det som vår største næring, og det som på en måte det som gir aller mest inntekter nå. De konkrete tiltakene som de foreslår for å stramme inn oljepolitikken, er det enighet at dette viktige og riktige grep å ta? Jeg synes jo det, altså dette her noe som vi må diskutere hvert år fremover. Altså vi lever jo i 10 år nå som kommer til generasjoner foran oss, som helt sikkert kommer til å peke på oss hvordan vi greide å omstille økonomien. Og det går veldig raskt. Og det jo denne eksportbiten som også utvalget peker på, at det der vi må greie å skape de nye arbeidsplassene. Og ser vi på, det vel SSB sine tall som sine kalkyler på tapet eller minskede etterspørselen etter olje, norsk olje og gass, det viser at vi må doble fastlandsøkonomien innen 20 år. Og det litt sånn som Dag Rune også sier, at da må vi greie å skape eksport- og arbeidsplasser overalt på flere sektorer. Men disse konkrete områdene, det jo grunnen til at jeg sier at vi må diskutere dette år etter år, det var jo noe som utvalget kanskje ikke var inne på, men altså det med, som har vært mye debattert, det jo den såkalte oljeskattepakken som kom i forbindelse med korona. Og det klart at dette var en stresstest. Staten kom inn og reddet utrolig mange arbeidsplasser fra å bli permittert. Men dette her kommer til å skje antagelig fremover. Vi ser jo rapporten som kom i dag fra det internasjonale energibyrået også, om at dette her kommer til å være store svingninger. Og nå skal ikke jeg gå inn på de ulike sånn konkrete skatte, for det gjorde kanskje ikke utvalget heller sånn konkret på hvilke skattemetoder man brukte. Men vi har jo masse god erfaring fra norsk grønn skipsfart. Så NOx-fondet som er veldig godt tatt imot i næringen, hvor man bruker, henter avgifter fra bransjen og putter det inn i fond og putter det tilbake igjen for teknologiutvikling og omstilling. Og det jo denne her samarbeidet sammen med myndighetene som vi må ha så utrolig tett nå, tett med næringslivet. For det skjer jo omstilling i dag i olje- og gassbransjen. Og det største fornybarselskapet i Norge i dag, det jo Equinor. De har, og de skal bli den fornybare selskapet. Om ikke de, så skal i hvert fall kompetansen fra den sektoren brukes i den fornybare. Så vi er nødt til å finne gode innretninger på dette. Så derfor må disse tingene må diskuteres løpende år for år, og samarbeide mellom forskning og utdanning, myndigheter og næringslivet. Dag Rune Olsen, hva tenker du om de konkrete oljetiltakene? Jeg må jo gjøre oppmerksom på at jeg ikke er fagøkonom. Det går bra. Og det jo ikke slik at universitetsstyret har diskutert denne rapporten, sånn at det jeg sier får stå for egen regning med alle de feil og mangler som måtte være i mine analyser. Men det som jeg tenker en sånn grunnleggende premiss her for at vi skal greie å få omstilling, det jo at vi lager både skatteregimer, innretter våre finansielle virkemidler og så videre, på en slik måte at vi får mer kapital investert i det som vi tror kan bidra til en mangfoldig økonomi og en bærekraftig, omstillingsdyktig økonomi. En av de tingene som vi sliter med, for eksempel på universitetet, når vi har gode ideer, våre forskere har gode ideer som vi da prøver å lage startup-selskaper av og sånt, det er å finne kompetent kapital. Det er nesten ikke tilgang på det i Norge. Innenfor et rekke segmenter, med mindre er olje og gass da. Da er det jo masse kompetent kapital. Så det å innrette alle virkemidlene, eller altså de finansielle virkemidlene, skatteregimen og så videre, på en slik måte at vi greier å understøtte det som vi tror i hvert fall vil bidra til en omstilling og til en mangfoldighet i økonomien og næringslivet,
Det tror jeg helt avgjørende. Så det flere ting her som vi kunne ta konkret og diskutere, som jeg skal ikke bruke veldig mye tid på, men en av de tingene som i hvert fall jeg har tatt ordet for, det at statlig innkjøp og anskaffelser på ingen måte offensive nok når det gjelder det å sette klima- og miljøkrav. Og det har jeg forsøkt å ta til ordet for i mange sammenhenger, og at vi bør få en tydeligere anskaffelsesforskrift hvor vektlegging av klima- og miljøhensyn skal i større grad, det står en sånn vag formulering om at det kan man vektlegge, men jeg mener at norske stat som en stor innkjøper kan bruke anskaffelsesinnkjøpsmakten på en helt annen måte og bidra også til omstilling, innovasjon for eksempel, ved at man da, når man forhandler innkjøpskontrakter, legger inn forsknings-, innovasjons- og utviklingskomponenter som da både da den leverandøren eller de som leverandører kan få nytte av gjennom egen teknologiutvikling, og staten kan få både finansielle og tjeneste nytte ut av. Så det flere grep vi kan gjøre for å bidra også i offentlig sektor. Nå jo min rolle stort sett å hyle om mer penger fra statsbudsjettet til forskning og slike ting, og det prøver jeg å gjøre. Men det viktig at vi løfter fram det som virkelig skal bidra til at vi får denne taktskiftet. Johannes, i næringslivet i dag på Vestlandet, er det vanskelig å snakke om at denne næringen som har vært så viktig, den skal ned, og det kommer kanskje til å gå mye raskere enn det vi trodde for 5 år siden? Nei, jeg opplever en helt annen stemning nå enn det har vært tidligere. Altså, å diskutere dette her reelt sammen med på tvers av bransjer og hvordan man skal omstille seg. Altså nå, jeg har ikke vært fryktelig lenge i, levd så lenge at jeg har fått med meg hele historien til olje og gass. Men når jeg begynte i næringsrådet for 5 år, altså i 2016, rett etter klimaavtalen i Paris, som jeg fikk lov å være til stede på i en annen jobb da. Men å komme og så den agendaen som var satt, den oppblomstringen i hele samfunnet, næringsliv, politikk, akademia, om at vi hadde et felles mål om å nå. Og så var det da ikke etablert gode samarbeidsformer sammen med fornybar sektor og olje- og gassektor. Det var ulike interesser, men det har skiftet fullstendig nå da. Så nå, hos oss, så har vi tidligere har vi hatt en egen fornybargruppe, energigruppe og en olje- og gassgruppe. Men de slått sammen nå, og de har tydelige felles interesser og mål for å jobbe frem ny industriutvikling. Og det er en virkelig sånn taktskifte bare jeg har greid å oppleve i de få årene som har gått nå, og som jeg tror, som vi merker nå, kommer til å gå enda fortere og raskere. Fordi disse tingene her, bare i dag, så er det jo flust av møter om akkurat dette her, om omstilling og det grønne skiftet. Marit Vanke skulle egentlig vært her i stedet for meg. Hun er i Oslo og møter Erna Solberg, hvor de diskuterer akkurat de samme tingene der. Så dette her er på alle slepper. Så det klart, denne diskusjonen om hva vi skal leve etter olje og gassen, den diskuterer vi i olje- og gasssektoren også. Videre. Jeg har bare lyst til å minne om perspektivet, for du brukte uttrykket å ta ned olje- og gassnæringen. Men, og det er den vanlige klimadebatten, det at noen vil sette en sluttdato eller kutte oljeproduksjonen, og så motargumentet, men det vil koste det og det. Det jo ikke vårt perspektiv. Vårt perspektiv faktisk å forebygge fremtidige tap. Det kan være sånn, og det blir sannsynligvis sånn, at hvis man holder på for lenge å investere i, med et for langt tidsperspektiv, så vil investeringene være samfunnsøkonomisk ulønnsomme. Men oppfatter du at det er forstått? Nei, det er jo vanskelig, fordi, og tro meg, jeg har vært i mange klimadebatter. Det er skikkelig repetisjonsøvelser, og da er det vanskelig å ta det nye perspektivet. Og det er jo også vanskelig, fordi dette er jo en næring som har vært og er og kommer til å være Norges viktigste inntektskilde i lang tid fremover. Men vi vet også at ting er i endring, og vi vet at vi må ta et langsiktig perspektiv. Det er en stortingsrepresentant fra Bergen som nå har sittet på Stortinget i 31 år. Akkurat for tiden sitter hun ikke så mye der, men hun er Bergens mest kjente politiker. Det er altså 31 år siden hun kom inn på Stortinget. Om 31 år så er vi i 2051. Så det er ikke mer enn et langt politisk liv vi snakker om her. Og det betyr at vi må ta det lange perspektivet og prøve å lage politikk i dag som
vil forebygge at vi om 30 år går på en smell. Ja. Et Kodak-øyeblikk for Norge. Mm. Korte kommentarer først, Johannes og Sorda Grune. Ja, jeg nevnte det med at vi har 60 000 personer som jobber direkte inn i olje og gass i dag. Mm. Og de må vi greie å overføre. De kan ikke gå arbeidsledige og inn i en næring som ikke det er plass til det i dag. Så derfor er det, og det følger opp på, altså, vi må bygge opp de næringene som skal erstatte. Og utvalget har pekt på, jeg tror det 6 mulighetsrom for dette. Og der er det enda lave, eller det små marginer, og det er ikke lønnsomt i mange av de. Så de må vi, staten, være med og bidra og hjelpe næringslivet til å bygge opp. Og så, jeg har jo lest gjennom rapporten og prøvd å finne havvind da, for det var ikke en av de 6 som ble utpekt. Så det stiller jeg litt spørsmål med, og vil gjerne høre, for det er jo det som veldig mange, og vi inkludert, peker på. Skal vi lykkes med dette med å overføre kompetansen for olje og gass, som allerede skjer i stor skala nå i veldig mange bruk, altså Equinor som har Tampen og skal bygge verdens største flytende, også utenfor Sør-Korea, Dogger Bank som er bunnfast. Altså, her er det store muligheter som utvalget ikke peker direkte på. Er vi tar det helt kort, for vi må til å... Det er innenfor elektrifisering. Der har vi også grønn skipsfart, så det er liksom hele verdikjeden av elektrifisering vi snakker om. Og da inkluderer vi offshore vind også. Da må jeg nesten si tusen takk til dere. Tiden går fort, og vi må bytte panel. Vi skal få opp 3 aktører som var med i utvalget. Vidar, du kan få så vidt bare bli stående, du. Så skal vi få opp Siren Sulland fra Sparebank Vest. Geir Inge Lunde fra Initiativ Vest. Og Harald Kjeldrup, når de får på mikrofonen, fra Bob. Geir Inge trekker ikke mikrofonen på hans. Nei. Jeg vil bare gjøre oppmerksom på at vi skal forsøke å gi rom for noen spørsmål fra publikum også, hvis det er noen som har det. Siden vi strømmer dette arrangementet på internett, så må vi da bruke en mikrofon, sånn at de som ser på nå eller i etterkant også hører spørsmålene. Problemet er at de som hører på streamen, de hører ingenting. Uansett hvor mye du roper. Men jeg begynner bare å stille spørsmål her mens Geir Inge får på seg mikrofonen. Altså, Norge har jo tjent vanvittig mye penger på olje og gass. Og vi kommer, som du har sagt et par ganger, videre til å tjene penger en god stund til. Men ikke inn i evigheten, og kanskje ikke så lenge som vi har trodd før. Og dere foreslår helt konkrete grep for å stramme inn oljepolitikken, for å unngå at vi taper penger. Og Geir Inge, nå er du klar. Er dette radikale grep? Det vi kommer med? Mm. Nei. Men vi skulle jo få en konsensus om en politikk som vi kan få politisk flertall for fremover. Så det er jo ikke noen superradikale ting. Det er godt tenkt. Men hva er det så egentlig er så radikalt? Å si nei til leiting når vi har 95 funn vi allerede har funnet som vi kan jobbe fram. Innenfor der vi kan tjene penger. Nei, ikke veldig radikalt. Logisk. Er det superradikalt å foreslå en omstillingsavgift? Ja, litt radikalt, men hvis vi begynner å tenke, så ser vi det at det vi gjør her, det er at vi skaffer 9 milliarder, til en næring. Det går ikke inn til staten, men næringen kan bruke det til å omstille seg selv for å få evig liv. Det er jo fantastisk. Og det er jo kanskje de 2 tingene som man kan henge seg opp i, sant? På det der. Jeg vil ikke si at det er radikalt. Det er jo et
formål her jo å prøve å få en tenking rundt risikobildet. Og jeg tror jeg veldig stolt av det vi har fått til, men jeg vil ikke si at det radikalt, som noen kan jo selvsagt si at vi skulle gått lenger, men da hadde ikke vi fått, da tror jeg vi hadde fått mye mer egentlig motstand mot, på det politiske nivået. Siri Sulland, du jobber i en bank som er sentral her på Vestlandet. Og hvilke reaksjoner og tilbakemeldinger har du fått fra, deres bedriftskunder? Bedriftsmarkedsporteføljen vår i Sparebanken Vest, 16% av den består av offshore- og shippingvirksomheter. Og når de ikke har tatt kraftig til motmelde knyttet til innstillingen til utvalget, så tror jeg det nødvendigvis er fordi de er enige i alle tiltakene vi foreslår, men snarere fordi at de er fulltidssysselsatt med å håndtere den største omstillingskrisen i moderne tid. Den maritime klynga har med noen økonomisk estimert at med gjentagende covid-19-smittebølger så risikerer vi bortfall av 20 000 arbeidsplasser innen utgangen av 2022. Og når vi med Vestlandsindeks i banken spør disse bedriftene på Vestlandet, så svarer hele 43% at de ikke vet om de skal tilbakekalle eller si opp ansatte i permisjon. Så denne næringen i vår region, de har fått det store sjokket når oljekrisen slo inn for 5 år siden. Så jeg opplever at aksepten for omstillingsbehovet og at den takten er akselererende, også er veldig tydelig i næringen. Og det viser også at 19% av disse selskapene sier at de har gjort eller planlegge investeringer på andre forretningsområder. Harald, du jo da sjef i Bob, men har en fortid som byrådsleder i Bergen fra Arbeiderpartiet, og har klart å jonglere mellom både KrF og Venstre uten å terge på det den venstre siden som tradisjonelt kanskje Arbeiderpartiet støtter seg til, og fagbevegelsen. Er dette forslag som du ser at man kan få konsensus rundt? Mange av forslagene i rapporten er kanskje radikale i den forstand at det ikke er flertall på Stortinget for det i dag. Om 10 år så vil vel ingen si at disse forslagene er spesielt radikale. Vi er jo allerede på overtid. Vi er for sent ute. Og i og med at ikke vi ikke klarer å lage en global omfattende CO2-avgift som på en måte hadde løst alle mye, så betyr det at vi må gjøre veldig mye i alle sektorer fra nå og hvert år fremover. Og i et sånt perspektiv synes ikke jeg våre forslag er radikale i det hele tatt. Det håper jeg jo at rapporten kan bidra til å også være et kunnskaps- og resonemangsgrunnlag som hjelper de politiske partiene, for det i veldig mange av partiene sånn så foregår jo det interne diskusjoner og kamper om veien videre. Det skjer i mitt parti, Arbeiderpartiet, det skjer i Høyre. Og hvis denne rapporten kan bidra til å flytte det flertallet raskere i den retningen vi må, så er jeg godt fornøyd. Videre, er det litt frustrerende også å høre at man tror at man kommer dit, men kanskje ikke så raskt som man burde? Ja, selvsagt er det det. Når det er så mye spørsmål om det er radikalt nok, så har jeg lyst til å si hvorfor jeg synes dette er konservativt nok. Og det er fordi jeg mener at det er grunnleggende konservativt å husholdere skikkelig med både ens egne og samfunnets ressurser. Og det er det vi har som utgangspunkt her. Og sørge for at vi får mest mulig ut av ressursene våre, og at vi tenker langsiktig. Det dreier klimapolitikken seg om, og det dreier også klimarisikopolitikken seg om. Sånn at grep som vi tar i dag, som kan virke radikale, de er jo ikke det når du skal se det i forhold til den nødvendige tidshorisonten. Det gjelder i klimapolitikken, og det gjelder i klimarisikopolitikken. Og jeg mener at det må være en profesjonalitet mellom utfordringen og risikoen, og de tiltakene du setter inn. Og i det lyset så er disse tiltakene i hvert fall ikke for radikale. Du viste jo at det er 140 000 ansatte i tilknytning til petroleumsnæringen i Norge. Det står for omtrent halvparten av eksportinntektene våre i dag. Og det store spørsmålet for Norges del, det er jo hva som på sikt
kan ta både arbeidsplasser og også representere inntekter for Norge. Og det mangler jo ikke på festtaler om grønne muligheter og industrieventyr og ja, mye stå hei. Men når det kommer til det konkrete, Siren, altså du har jo jobbet litt med det å gå fra preik til praksis. Og vet vi egentlig hva som må til? Jeg synes jo det er paradoksalt at hele mitt yrkesaktive liv så har på en måte 70% av alle konferanser hatt titel «Hva skal vi leve av etter olja?». De tre siste årene føles som et evigvarende frokostseminar om grønn omstilling. Men det er konferanser om hva vi skal leve av etter olja. Men når jeg snakker med næringslivsledere og klyngeledere på Vestlandet som faktisk har teknologi langt fremme på fornybarfeltet, så er det veldig urovekkende at de adresserer den sårbarheten som er i rigget vårt. Og det er spesielt to ting de peker på som må på plass for å knekke oss fra preik til praksis. Og det første, det handler jo om at batteri av virkemidler og støtte i Norge er veldig gode på forskning, utvikling, pilotering. Men når vi kommer over i det terrenget der det handler om å skalere opp, der du virkelig går over i industribygging, da er det et mye større vakuum, et mye større utfallsrom, der vi gang på gang risikerer å ikke stå samlet om å bygge opp velfungerende hjemmemarkeder, og så forsvinner mulighetene ut mellom fingrene på oss. For eksempel når jeg snakker med Arvid Nesse, som leder havvindklynga på Haugalandet, så sier han det at vi hadde verdensledende teknologisk fortrinn når bunnfast vind kom. Og så er det ikke Norge, men det er Danmark og det er Nederland som har tatt posisjon der. Vi sitter igjen, vi hadde teknologien, vi hadde kompetansen, og i dag så sitter vi med 3-4% av markedsandeler. Nå risikerer vi at det samme skjer på flytende havvind. Så det handler om å klare å stå løpet helt ut, sikre den kapitalen som gjør at vi får testet i full skala, tatt ned kostnadene og rett og slett bygget industri i lag. Og det andre, det har, som de også adresserer og som også har vært på agendaen her, knyttet til anskaffelsesordninger. Der har vi et fantastisk case når fylket gikk til innkjøp av batteriferger. Det har gitt industriuttelling. Vi har verdensledende teknologi på det feltet. Og så snakker vi så varmt om hydrogen, men i anbudsrunden om hurtigbåter, så velger vi en hybridløsning som faktisk svekker business case for hydrogenfabrikken på Mongstad dramatisk. Så vi må klare å ta beslutninger mer i verdikjedeperspektiv og tenke mer som forretningsutviklere. Det er de to viktigste meldingene jeg hører. Vidar, hva er det som feiler når vi ikke klarer å løfte de mulighetene som vi ser, så kommer vi ikke ordentlig i gang? Jeg var bare ett tilleggspoeng, for jeg er veldig enig i alt dette her. Vi er veldig flinke i Norge til å snakke om mulighetene som ligger på nye områder. Og vi har masse virkemidler. Det kommer lange ønskelister fra bransjeorganisasjoner og sånt om alt det vi kan gjøre. Det vi ikke har er diskusjonen om det vi skal omstille oss fra. Den er liksom vanskelig å ta. Og vi gir et bidrag til å ta den diskusjonen, og jeg tror det er viktig i omstillingsperspektivet, fordi vi blir litt schizofrene. Ja, vi skal gjøre alt det der nye, men vi skal sannelig holde fast i det gamle også. Og det er der at vi er nødt til å få en ny forutsigbarhet for olje og gass i nedgangsfasen, som også gjør det klart, med langsiktig perspektiv, at vi skal ha nullutslipp i 2050. Da må vi gjøre mye mer hvis vi skal klare å avkarbonisere innenfor olje og gass, og så må vi gjøre mye mer for å vri ressursene mot fremtidsnæringen. Geir Inge. Altså, du, Vidar, sa mye smart, og en av de smarteste du sa, det var at i 2050 er i morgen. Sånn, du henvendte til Erna. Og det er det vi har lyft noen år. Vi vet at det er 30 år. Det er sikkert. Og i 2050, da er vi 10 milliarder mennesker på denne kloden. Og i 2050 skal proteinbehovet økes med 50%. Altså etterspørselen etter protein. 50% opp. Og hele verden er det nå kveg på. Så vi greier ikke å hente ut mye mer der.
Så vi må hente ut dette maten her, blant annet i havet. Og så er vi så heldige at vår Herre har gitt oss hele havet. Og det er sånne fantastiske muligheter. Så vi har så mye å leve av hvis vi satser på det. For de må vite det at det risiko, som seieren sier, det er to ting da. Det er å gå på tap på oljesektoren nå. Men det er jo like farlig å gå glipp av mulighetene. Skjønner du? Og det er jo det vi kan bomme på nå, hvis ikke vi omstiller oss. Det at vi går på tap på oljesiden, altså 200 milliarder i USA, det er jo bare første saken. Og så vet vi nå at bare supply-næringen her på Vestlandet har tapt titals av milliarder. Så kan vi legge på rigg og seismikk. Altså, vi har allerede passert langt over 100 milliarder i tap før vi har begynt. Men de store tapene kommer hvis vi ikke tar fatt i mulighetene. Og bare på proteinsiden er det sånne ufattelige muligheter. Hvis vi er villige til oss. Men det du sier der er så utrolig viktig, og også koblet til tidsperspektivet, sant? Fordi mulighetene som vi er enige om finnes der, de står ikke, altså det mulighetsvinduet står ikke vidåpent for oss i evig tid. Så til og med administrerende direktør i Able sier at denne veldig viktige kompetansen i olje og gass, det er også ferskvare der vi står nå. Det handler primært om å vise til referanseprosjekt. Så det å skjønne at vi har en mulighet, men vi må agere fort nok, gitt det risikobildet vi er opp mot. Det er utrolig viktig. Bare minne om at hvis noen ønsker å stille spørsmål, så må dere gi et lite signal. Og så har Anne, min kollega, styr på en mikrofon etter hvert. Tror jeg. Ja, den kommer. Bare for å ta et spørsmål til på dette temaet med å få til grønn vekst. Altså forrige uke så kom forslag til statsbudsjett. Det som alltid kommer i etterkant, og veldig kjapt i etterkant, det er jo alle de som vil ha mer penger. Og både havvind og hydrogen og grønn skipsfart er områder som også roper på mer penger. Men i utvalget så er ikke dere sånn på at det her er det om å gjøre pøse innpå med statlige midler. Men skal vi få til store industrieventyr, så trenger vi jo ganske solide midler. Hvordan skal vi klare å få et rett nivå på statlig støtte, men også motivere for å stimulere privat kapital og få nok kompetanse og på en måte ressurser inn i disse nye industrimulighetene? Vidar, vil du starte? Nei, når vi ikke foreslår mange nye dyre tiltak, så er det rett og slett fordi vi vet at det er ikke rom på fremtidens statsbudsjetter for mange dyre tiltak. Men vi foreslår å bruke innkjøpsmuskelen, som er veldig mye penger, og som kan brukes mye mer effektivt. Jeg er helt enig med deg, Grunne, i det. Flere å sammenligne debatten om innovative og grønne offentlige innkjøp med en gyngehest. Det er ganske mye bevegelse, men det går ikke fremover. Og det er det vi må få til, det er å få det til å gå fremover. Men så foreslår vi også høyere CO2-avgift. Det er et økonomisk virkemiddel som både vil gi insentiver til privat sektor og skaffe penger til det offentlige. Og denne omstillingsavgiften vil jo også ha en sånn direkte kobling. Og så må det satses mye på forskning og innovasjon, men vi har ganske mye virkemiddelpenger allerede. Så vi må få mer ut av de ressursene vi har og vri ressursbruken i den samlede økonomien og i næringslivet i grønnere retning. Men hvis vi, altså for det første så er det jo på høy tid at det skjer noe med skatte- og avgiftspolitikken knyttet til selve oljesektoren, tenker jeg. Som Vidar sa, så blir den laget i en helt annen tid. Og dette handler jo også til dels om å unngå ulønnsomme investeringer på sikt. Noe av det som jeg synes har fått kanskje litt for lite fokus fra den rapporten som er laget, er jo det som vi vel omtaler som grønne verdikjeder. Noe var det snakket litt om det, og det er et kolossalt potensial i det. Noe av det som ikke er behandlet i rapporten, og som jeg jobber med til dagen, er jo bygg, anlegg og eiendom. Globalt så står det for kanskje 9% av direkte utslipp, men nærmere 40% hvis du regner med de indirekte utslippene, knyttet til produksjon av byggevarer, kraftproduksjon og andre ting. Mindre i Norge på grunn av at vi har elektrisitet som vi baserer på oppvarming. Men det å lage mye mer grønne verdikjeder, ombruk,
elektrifisering kan gjøres lønnsomt egentlig over en ganske kort tidshorisont uten offentlige subsidier. Sånn at det handler litt om å lage strategier for ulike sektorer knyttet til det, som også måtte rapporten peker på mulighetene innenfor. Sånn at når vi liksom snakker om å legge om avgiftene, og at noen liksom sier at ja, det vil fremskynde solnedgangen, så må vi se hva som da, hvor er det da sol kommer opp? Jo, det er jo på en rekke andre sektorer som både skal få ressurser og arbeidskraften til det. Og sånn at vi må liksom slutte å snakke om at dette er så forferdelig vondt for Vestlandet, men den omstillingen, det er jo kolossale muligheter vi har, og vi må gripe den. Og vi har dårlig tid, faktisk, hvis vi skal tenke på klimaet. Da er vi klare for spørsmålet herfra. Per Almarsva, tidligere miljøkoordinator i Hølland fylkeskommune, nå pensjonist. Besteforeldrenes klimaaksjon har vært flinke til både å lage forslag, politiske forslag, og sørge for eksempel ved siste valget, å sende det til samtlige 3000 lokallag som skulle lage partiprogrammer. Og vi har kunnet kjenne igjen disse forslagene, for eksempel i 2013, i programmet til Lars Gjerrup. Har dere gjort, eller gjør dere noe i disse stiftelsene, og dere som har lagd denne rapporten, for å få dette inn i partiprogrammene som nå er i ferd med å bli smidd, med tanke på landsmøtene til våren? Korte svar er ja. I overmorgen skal vi ha et møte for stortingspolitikere med presentasjon av rapporten, for eksempel, og programkomiteene. Målet vårt var jo egentlig å ha den rapporten ferdig litt tidligere, og det er klart, da hadde vi kommet enda mer ideelt inn i programprosessene til programkomiteene. Nå er de stort sett levert fra mange, og så skal de debatteres frem mot landsmøtene til våren, så det er jo fortsatt tid, så det får vi håpe. Men tiden jobber jo for alle disse forslagene i dette utvalget, så det som ikke kommer med i år, kommer med om 4 år. Hei, jeg er Kristin Gullbrandsen Frøse, jeg er energidirektør på UiB. Det hadde veldig fokus på elektrifisering i rapporten, og da er spørsmålet hvor skal strømmen komme fra? Det er det ene spørsmålet. Og hvordan vil det utnytte den ekstra strømmen til å få mest mulig verdiskaping i Norge? Ja, vi går jo ikke i detalj, men det vi sier er at vi må utnytte mulighetene for å få økt kraftproduksjon. Man kan få mer kraft ut av eksisterende vannkraft. Man kan få mye mer ved å satse på offshore vind. Vi bør fortsette landbasert vindutbygging, selv om det er klokt å gjøre visse tilpasninger der. Men så er det også et merkelig nok et potensial i dette landet for solenergi. Så det er bare å bruke alle disse mulighetene. Og så sier vi også at første bruksområde for norsk kraftproduksjon må være å bruke det for å skape verdens reneste industri. Og bruke det til tradisjonell kraftkrevende industri, men også ny kraftkrevende industri. Den største, raskest voksende kraftkrevende industrien internasjonalt er det grønne datasenteret. Norge har fantastiske muligheter. Det er mange som tror at det bare er noen bygninger som så sender penger andre steder, men det er ganske store ringvirkninger rundt sånne datasenter også, bare for å nevne et eksempel. Så det er muligheter for å bruke kraften til å få investeringer til Norge, både i tradisjonell og nyere industri. Så tror vi også at rundt elektrifiseringen, så er det jo sånn at vi kan ikke eksportere vannet og vannressursene våre. Vi kan ikke eksportere vinden vår. Men det er fantastisk mye teknologi og tjenester og ekspertise rundt dette som vi kan eksportere og bør eksportere i en verden som kommer til å trenge mer og som kommer til å elektrifiseres. Men vi jobber jo på helt andre måter med elektrifisering nå bare enn for kort tid siden, og jeg kan ta med egen sektor. Før var det jo slik at BKK, de produserte kraften, og så la de den i en kabel, og så bygget man hus og andre ting, og så liksom brukte de den til det. Nå foregår jo det samspillet på helt andre måter. Bare ser i Bob der jeg jobber, vi prøver ut fossilfrie byggeplasser i samarbeid med BKK. Vi har ladeprosjekter i de tusenvis av boligselskapene som finnes, som gjør at vi får raskere lading til elbiler. Altså du kan liksom ta
område for område, der det samspillet mellom de som produserer strømmen og de som skal bruke den, skjer på helt nye måter. Ikke minst også fordi vi har fått en digitalisering nå, som gir oss en mulighet til å lage mer helhetlige verdikjeder, der vi alle på en måte kan få lønnsomhet i det, uten at vi behøver ha noe mer subsidier fra det offentlige. Siste helt korte spørsmål der. Jeg jobber i UNESCO biosfæreområdet, et modellområde for bærekraftig utvikling i Nordhordland. Men et uttrykk som en refleksjon her fra rapporten og det dere legger frem her, er to ord. Et uttrykk som heter viten og vilje. Og dere legger vekt på at det skal være kunnskapsbasert, det skal være kunnskap i bånd for dette her. Men så kombineres det selvfølgelig med en vilje. En må ha en vilje til å ta grep, til å gripe muligheter. En må ha politisk retning. Og det synes jeg som politiker har vært utfordrende å se i Norge, nemlig at en har tenkt så mye at markedet skal løse, det ordner seg, liksom. Det er kjennelsen av at faktisk en har mål, en må ta grep, og en må vise retning, og en må prioritere og sette seg. Det er utrolig viktig, skal vi få til den utviklingen som må til. Og ikke bare overlate det til tilfeldigheten, fordi de har nemlig ikke retning. Takk skal du ha. Vi må gå mot avslutning. Og både Vidar og Harald i hvert fall har et håp og en tro på at dette skal forme politikken fremover. Men for næringslivet på Vestlandet, bare sånn helt kort avslutningsvis, hvordan bør næringslivet ta denne rapporten med seg? Jeg opplever jo at næringslivet og klyngeorganisasjonene som jeg kjenner, i veldig stor grad for lengst har sett at veksten kom ikke på olje og gass, det kommer i andre forretningsmodeller. Jeg opplever at det å sparke inn åpne dører, jeg opplever at det som er presserende, det å klare å finne ut hvordan bygger vi den brua fra det som jeg var inne på, knyttet til de nye verdikjedene, de nye teknologiske løsningene, og reelt klare skalering og internasjonalisering. Altså, Vestlandet, Norges viktigste vekstmotor i en tid der landet vårt har et handelsunderskudd på 400 milliarder. Det er på en måte det bare i fornybarfeltet utviklings- og næringsmulighetene for aktørene på Vestlandet finnes. Så det er mer den brua over til å klare å skalere opp. Da vil jeg gjerne få lov til å si tusen takk til dere som kom, og tusen takk til dere som fulgte med på streamen. Og takk til Civita og WWF for samarbeidet både med rapporten og dette arrangementet, og også Sparebanken Vest. Takk for i kveld.